I Dagbladet i dag så skriver Esno Sæther en kommentar hvor han kritiserer norske skiskyttere for at dere velger å reise til Tjumen for å konkurrere der, med tanke på at antidopingbyrået i Russland fortsatt ikke er godkjent. Hva dine tanker om det? Nei, altså, nå jeg 100% skiskytter da, jeg bruker alle mine krefter på å få ut mitt potensial i de renner som jeg er nå, og det er kanskje viktigere enn noen gang siden jeg er så tett på teten. Det er klart han skal få si sine meninger, og det er jobben hans å drive og snakke om sånne ting, men skal jeg være 50% politiker og 50% idrettsutøver, så kan det fort hende jeg hadde vært langt ned på listene, og at det likevel hadde vært arrangert World Cup i Russland. Så det der er absolutt ikke mitt bord, selv om utøverne har en stemme liksom, så synes jeg at det er noe forbundet med å prate om, og ikke utøverne, og så får en eventuelt får jeg få mening fra forbundet om de vil gjøre noe felles eller ikke, men foreløpig så tenker jeg på meg og mitt helt frem til det skjer. Hadde det blitt arrangert verdenscup i Russland i år hvis Johannes Stignes Bø hadde bestemt? Nei, det har jeg ingen kommentar til, for jeg har ikke satt meg inn i det. Jeg kan ingenting, jeg kan ikke nok om det dessverre, og det høres jo sikkert dumt ut, for det er jo viktig for sporten vår, men det er noen som er interessert i å bruke tid og energi på det, og det har dessverre ikke jeg vært hittil, og det har vært fordi jeg har hatt lyst til å gjøre det knallgodt på ski. Men jeg er veldig glad for deg som hever stemmen sin og bruker energi på det, og tar en for laget og bruker tid på det. Det er bra. En trenger noen røyste ut i det, så alle kan ikke gå og gjemme seg sånn som jeg.